men... Nei, jeg er ikke dame, eller? Jeg forstår synspunktet ditt der, Erik, men... Nei, jeg kommer til å anmelde. Jeg var på tur og ringe i sted. For meg men må vi gjøre anmelde, men... Jo, for jeg har all grunn til å anmelde. De har gått ut med navn, de har gått ut med at de skal sende video, og dette er litt her, hva det heter, pressing for å, med sånn... Altså, dette er litt mobbepressegreisesting. Og de driver å blande inn plassen jeg bor på, og foreldrene mine. Da har det gått for langt. Det er rett og slett personvernsbrudd. Hæ? Det er brudd på å bevare andre sitt personvern. Ja. Hei forresten. Hei. Ja, hei. Nei, så dette her er der, og så har det også gått med privat informasjon å gjøre. Og det er heller ikke lov. Og hvis hun der Renate er så veldig glad i den jobben sin, så synes hun skal passe litt på, for å være helt ærlig, fordi at hun har ikke lov til å drive slik der hun jobber. Jeg bare sier det. Ingen av dem har lov til å drive på slik her. Jeg skjønte å gå ut med fullt navn til både to. Det gjør jeg. Jeg bare holder på å ta på meg en genser her. Ja, jeg slipper opp alt her. Og hverken den personen eller den personen er velkommen på live-en min. For da har jeg pratet med Christian en før. Og jeg sa det jo når Isabella hadde blitt venn med henne igjen da. Hun kommer nok til å... snu ryggen til det igjen. Føler at hun er en lekk person, sa jeg til henne. Isabel, hun er jo så godtroende og tror liksom... Altså jeg skjønner jo da at hun tror det beste om folk, men innskje meg, liksom hun... Sissel da, har vært imot Isabel. Det er ikke greit. Det er bare så trist at det er lekk. Jeg tenker da at folk, eller altså uansett kjæringer, eller uansett hva man skal si, har ingenting på TikTok å gjøre. Og i hvert fall ikke folk som driver og presser andre for å få dem bort. Jeg mener da at det som skal på TikTok, må ikke gå og snakke drit om folk i hvert fall. Unnskyld meg. Når det går utover familie som ikke vil ha noen ting på TikTok å gjøre, da har jeg lov til å anmelde. Fordi at de har sagt det selv, de vil ikke ha noe med TikTok å gjøre. Så hun gjør en veldig dum ting med å nevne min pappa. Nei, jeg skal ikke slippe deg inn. Jeg vet ikke engang hvem du er. Så hvis dere tror at det kødde, just wait. Skjønner det, Bossy Woman. De ser på liven din. Åh, ja, finn på noe annet, damer. Seriøst, finn på noe annet, damer. Dere har ingenting å se på her. Hadde jeg funnet ut hva dere bruker det dere er på nå, så hadde jeg kastet den rett ut, sånn at dere ikke får se den damn shit. Nei, jeg skal ikke anmelde før i morgen. Jeg gidder ikke anmelde så sent. Jeg skal på butikken og kose meg. Jeg skal kjøpe inn til helga og greie. Jeg synes det er ganske sjukt at du ikke gidder å gå inn på live-en der, Christian. Du har noe gjort det før. Nå er jeg jo her da. Hæ? Nei. Ja, jeg tar det ut her. Ha det. Ja, en gikk selv. Åh, damas har virkelig mye mot TikTok, ass.
Dritt. Ja, jeg får høre hvem den der personen er, da. Hva er det du har gjort i dag, Froggy? Hvem er du egentlig? Du! Froggy! Ja, hvem er du? Hallo, det der var litt frekk, synes jeg, men whatever. Jeg må bare nesten høre meg. Hvorfor er du så nedda for deg? Altså, det er TikTok vi prater om her nå, du. Har du lyst til å være her? Jeg spør deg pent bare. Nei, du var altså så frekk når du kom inn. Hæ, hva? Men hvordan da? Nei, jeg orker ikke. Hva du har gjort i dag, Froggy? Nei, jeg vil ikke prate om det. Jeg er ikke i humør nå. Jeg må drive på å anlegge litt hvordan jeg skal formidle dette her videre. Politi og greier. Helvete. Ja, du må vel igjen og vente til mandag med å... Hvis du skal politianmelde. Nei, jeg skal anmelde i morgen. Jeg skal si at dette gjelder mandag gjør. Ja, lensmannskontoret åpen på søndag. Ja, jeg tror det. Ja, det jeg vet ikke. Men... Er det krig de vil ha, så er det krig de skal få. Og jeg kommer til å anmelde. Ja, jeg ser den. Da gjør jeg. Jeg støtter deg, Froggy. Saken blir nok henlagt. Åh. Vel. Jeg kan gå ut med fullt navn og greie etter dem så kan politiet faen meg komme på døra dem og prate med dem om hva faen dere driver med. For et års tid siden så ble jeg svindlet for 80.000. Svindlet for 80.000? 8. Åja, 8.000. Hva er det med denne saken her å gjøre? Men ikke da, allikevel. Nei, det har vi ikke med saken å gjøre, men han ble henlagt. Så det skal godt for å få noen til å gå videre. Jeg ble... Men lykke til, Froggy, jeg støtter deg. Jeg lå og sov. Jeg var på en fest for mange her hos oss i år. 2017, faktisk. Jeg lå og sov, og da ble jeg hoppet. Hoppa og trampa på, så jeg måtte operere nasen min da. Og den saken ble henlagt, men da var politiet som anmeldte da. Den saken ble henlagt på grunn av bevisets stilling. Men selv om folk driver og skriver at det blir henlagt, så er jeg ikke sikker det blir henlagt når jeg sier det. Nei. At det er med truing å gjøre. Jo, jeg kommer til å si at det er med truing å gjøre. Og jeg kommer til å si at de har gått ut med navnet til pappaen min. Og jeg kommer til å si at dette har gått for langt. Og da har jeg, og jeg skal jo si da at hun skal sende video, bevis og greier, og da skjønner de alvoret. Jeg ønsker deg alt det beste. Lykke til. Ja. Dette er en av grunnene til at jeg har vært bort fra TikTok. Fordi jeg har ikke savnet, jeg sier det rett ut, jeg har ikke savnet drama i det hele tatt. Ikke i det hele fuckings tatt. Jeg fikk jo beskjed at det kom til å bli ringt på, hva det var, fredagen skulle bli ringt til min pappa. Det ble ikke gjort. Så jeg skjønner egentlig ikke hvorfor, ja... De har trua deg, altså. Ja, de har virkelig trua. Ja, det er ikke greit. Nei, og da, derfor skal jeg anmelde. Ja, Hallo? Hallo? Hei, sånn. Hallo, hvem er du? Ja, du får fort ut. Inno. Ja, her kommer Stie, ja. Hvem er det som er moderator her nå, som er sånn der, gjør en skikkelig sånn dårlig jobb? Hei, hei! Hei, Silje! Det er trussel på TikTok nå!
Nei, hæ? Eller hva du sa når du på TikTok nå? Ja, jeg hørte hva du sa, det var bare, liksom ble sjokka. Det siste nå Renate som driver på nå. Det har jo vært et rykte om at jeg har sprunget rundt naken på Otta, og haft personale etter meg.